så pass sjelden begivenhet som at NRK kommer med sommertog til Mo for å lage program i kveld. Så det måtte jo ut og filmes da de kommer og de forbereder seg på stasjonen. Så blir det sikkert en tur i kveld også, just for å se på folkelivet på stasjonen, for sendingen starter. Ha det bra!